Tíðin hevur týdning. Tíð hava vit, så gjerne 1925 gjørs løsning, så to først bedre tíð til det, og hevur týdning. Nøkke klikk, så ørendene avgreit, og tid hava tíð saman i gjørende stedet. Av Elektron menna vid føreska velferdssamfunnet. Tíð vid allar førjer, tja landet, kommunen og vennene. Du kjenner min rokning, min boks, min lakne. Alt det hava vid mental tíð, så du hever bedre tíð. Tíð vid halta at byran skal være lattar til öllum. Vid veita en hånd, gjør arbeid tryggare og lattare. Og alla løsninger vi har gjort der just som du vil hava det. Og vi dverja til å tøyne. Vi dradjeva og hava løsninger, så tykker at dator og skipaner verdar mot det åbådne gesto. Så hever du tøy til nek anna, som en ekståttgjere. I trusjar har vi byggt elektroniska kjøyver i førjon. Vi gjør det for te og tøyne. Ja, vi gjør det for alle førjer. Ta snur seg om tøyna tøy, tøyna trygt, og tøyna tjenester. Elektron, vit menna førjer.